A scarlet costume ejects from his ring, and in a blur of motion, police scientist Barry Allen becomes the Flash, world's fastest human. The Flash, whose speed enables him to vibrate through solid walls and conquer the barriers of time and space in the pursuit of evildoers. The Flash. Säg lyfta, är den ful eller en fly? Eller en ufo? Nej man, det är supershish. Du ser han fly förbi till evig tid, och bak han ser du alltid en röksky. Det här är en typ av superhelt med superkrafter, ikke en hverdagshelt helt uten krafter. Han är en blandning av Batman och Superman, med en liten dryss av Iron Man och Spider-Man. Så det finns ingenting som kan stoppa han, ingen kryptonit. Shit, är det han på for man. Det är det som gör att supershish kan fly överallt, och en av grunnen är till att han bryr sig i det hele tatt. Bryr seg så mye, han får damer til å redde barn. Supershish ønsker alle godt i alle land, så hvis du trenger hjelp, så hyll på supershish. Du finner han overalt, det er en god splitt. Se i lufta, er det fugl eller fly? Eller en ufo? Nei man, det er supershish. Super hva? Super hvem? Supershish går en ekte fucking superhelt. Se i lufta, er det fugl eller fly? Eller en ufo? Nei man, det er supershish. Super hva? Super hvem? Supershish går en ekte fucking superhelt. Se i lufta, er det fugl eller fly? Man, det er supershish, går tingene hus forbi. Kjenner du ikke igjen lukten av god weed? Og har du noen gang sett et fly med sånn en røyksky? Det er supershish ut og gjør sine plikter. Ikke nykton, men ikke han som svikter. Ingen krise er for liten for denne karen. Ingen situasjon for farlig, han ler av faren. Men ikke misforstå, han er ikke Captain Save-A-Ho. Kan ikke bitcher svømme, shish går lar hun drukne, yo. Jeg lærte det som liten av Snoop Doggy Dogg, fuck Titanic og Leo DiCaprio. Men hvis du er jomfru i nød, dun-dun-dun, supershish er på din dør. Og om du bare får weed som er født, dun-dun-dun, supershish hooker deg bedre bøtt. Se i lufta, er det fugl eller fly? Eller en ufo? Nei man, det er supershish. Super hva? Super hvem? Supershish går en ekte fucking superhelt. Se i lufta, er det fugl eller fly? Eller en ufo? Nei man, det er supershish. Super hva? Super hvem? Supershish går en ekte fucking superhelt.